Hubbard-kyllingen, den en veldig artig og aktiv kylling når vi setter inn ting i huset. Det at Hubbarden viser naturlig atferd betyr at han en frisk fugl som har det bra, og det er klart det er vi jo veldig opptatt av. Den roter mye strø, og da holder seg tørt og fint i fjøset. Vasker seg, da er han fornøyd, vet du. Vi er ren og fin. Den er robust. Det er fin opplevelse å gå i fjøset. Vi er veldig fornøyd med at vi valgte Hubbard som rase, som bevisst vokser litt senere. Men vi ser at han beholder mye av den fine aktiviteten og trives i fjøset. Ting fungerer som det skal. Du ser det på den at den har det bra.